lärt dig på den här jorden. Det gör jag också. Fixa det manuellt tror jag. Jag tror det. Det är bästa för mig. Nej, det är bästa. Jag vet inte vad det är föran då. Nej, vad har du gjort tidigare då? Ganska samma diktorn som med matchupen som är med dig. Ja, jag vet att Kevin Falcon kan option i på den 5% på Fox för att få en ganska garanterad KO. Och Fox har ju uppsmashen sen som är väldigt lätt att landa i ett spel. Han är lite grann svakare uppsmashen än med dig. Han kan få en ganska garanterad uppshot-backer hvis han får en grab. Som 90%. Jag kan wave-köra lite här, som är med. Det borde Sarna få till. Hon är ju en av de bästa foxen jag gör. Man ser ut som att han har en ganska grej ledelse nu. Han har bara rökt den foxen. Men han får upp en enstak ledelse lite. Ja, så är det. Väldigt komfortabel ledelse. Jag tycker inte att man brukar laserhus i det hela tatt hela gången. Nej. Oh. Nice. Vector boost 9. Då får han den 9. Nej, på sjön. Åh, god bit shit. Åh, nice. Hoppa. Ja, inte helt nok. Jag kan faktiskt när jag är någonting mer för att jag skulle som lever ganska länge ofta. Okej, det är så där. Gå ner med back here. Åh. Oh. Så 5.30 på. Ja, vi vill ha grab it ledge där. Åh, oh, nice. Ja, han är på sidan den bort, men ja. Den stocken är en bra matchen för det och Det är väl det stil där. Så jag tror man prövde wavelander på stage, men det är väldigt. Ja, han får fortsatt en ganska god ledelse. Shield pressure, men han blir grabbat ut där. Men jag kunde fått en punishment upp här och sånt där. Han borde gå lite mer för tech chases för det på han borde tech chase för också med den för att också. Få lite procent och så bara få en back för att Ja, jag har en chans. Kasta en till. Kasta en till. Det är bästa family call. Det är det bästa family call. Vi ska gå igår. Okej, och game 1 går till Sarinax. Jag har fått besök här i kommenterade booten av Räcke. Där uppe. Legenden själv. Legenden själv. Legenden i Smashen. Blått upp. Ingen plats. Topp på det. Lukas. Jag slog bland ditt mest. Men du tappte game 5. Så du är ute av det. Ja. Det är Smashville. Okej, Smashville. Vad syns du om banbundet? Passar den bättre till Falcon än Falcon? Tja, har inte så mycket fan med Luna. Det är inte så mycket plattorna som kan tech chase och sådana. Ja, väldigt mycket tech chase. Men det är ju plattorna kan ju hjälpa för att... Plattorna kan vara bra för bägge. Men kanske det bästa för Falcon är det raska upplevelser. Ja, man kan bara... Jag är ju två av de raskaste karaktärerna jag spelar här utan Sonic. Okej, jag ska prova en sweet start här. Oj, massa up-smashes bara på det där. Ja, bra det blir. Okej, den har stått jättelukt. Ja, den lade på plattformen. Upsmash borde bara kunna ta den av för ja, det är väldigt forward där ofta. Men så är nog sitter där och spelar lite. Det kan jag hela tiden gå till. Alltså, aldrig gärna du gör det. Okej, nice. Ja,
at den nå kanskje blir litt ferdig med første stokken til sjukhuset. Ja. Ingen går for ballongen, jeg er veldig skuffende. Nei, ja. Du burde hatt en kanskje på den. Jeg gjorde det. Ja, det er bra det. Du vant i vår hjerte, Chris. Mange backers her. Takk til kampen med vann. Ok, jeg tror det var meningen å bruke en Firefox til. Ja. Det ble en illusion. Frozen Hazard. Kanskje alt Frozen Hazard. Ok, da er det bra. Da fikk jeg en tag. Ok, siste så kan du se om jeg sette gamet, mens syk sitter på å finne tonsfolket. Ok, det er bra til det. Litt sånn, litt til vekken. Side-B, men de pleier å funke i tilfellig side-B, altså. Så vi ikke kommer til backer igjen. Det funker fordi det er dårlig. Hvis syk hadde brukt opp flere up-air, så tror jeg det hadde gjort sånn at man får fokus av stage. Ja. Ok, bra pressure av Sanders. Ja, men Shine gjorde ingen. Ja. Up-air. Kanskje en back-air er bedre enn up-air, siden flak under så sent. Der fikk han opp-air. Ok, en stopp hver. 33% på Cyanox, men 0 på syk, så spørs det. Jeg har ikke brukt den i min sikkert til noe, for det har du to av tre ganger Cyanox S10-T. Det var en god, i hvert fall en. Ja, den back here, finish your game. Sjukt å ha det, ja. 1-1. 1-1. Hvordan går det med den dine? Okay, back to work for Pokemon's team. Vi har gått for tech chase i stedet for å change that. Eller det går an, vi får også change that, for han kjemper på. Ja, han har ikke det. Men er det skal være? Han er på kontrollen, men det er kjemper. Opp, og neutral air til Storchester. Det ser ut som Sarnax har fått tilbake en god del av kontrollen i sitt igjen forrige match. Ja, og før en fastbakken. Ja, han kommer nesten. Men det hjalp ikke det. Han kommer nesten tilbake i forrige match. Ja, han har vært så langt ifra. Nei, han følger ikke etter min teknikk. Opp, prøv opp smash. Han hadde litt problemer med en timing i stedet, han sa en naks på opptro opp her. Han bommet ofte på hopping, så det kan være han går på opptro opp her, og så får han opp smash litt sånn. Ja. Oh, down smash hadde sikkert tross av sin ene. Slid er ikke bare det. Tross opp det. Tross og gledelse. Fort takk. Ser ut om sa en naks er litt bedre på... Ja, han får på en fort. Takk. Det er også på enda en F-smash. Nei, jeg får ikke den F-en. Det blir det feil. Før han kun, når Fox ligger oppe på plattformen, så gjør jeg... Det er ikke at folk klarer å gjøre litt mer enn jeg har lagt opp, så er det. Trygg, Kirsten er veldig rask og har en god dørstein, så man er sikkert sånn noen bruker som vil få med litt forsvein. F-er. Ja, ok. Du har F-er. Ikke helt nok. 1% ekstra på lasten, det var mattig gøy. Og F-smash er bare gøy. Ja, 1 stopp igjen på syk. Ja, han går opp til, men kommet så vidt. Shine. Vi prøver å kjøpe litt, men folk er helt shiny på. Ja, det var ingen first pick. JV. Ja, ok. Ja, han burde gå på tekstet, han burde dashet tekstet. Der kunne han ha skyldet det. Det er en tekstet. Han går for dashet. Han går bare for dashet tekstet. Jeg tror han burde kjenne at det ikke er effektivt. Altså, selv om det funket nå, så tror jeg han hadde alt i alt fått mer ut av å gå på tekstet. Ja, det er ikke helt nok, for det er ikke sagt, det er en veldig komplett. Bommet litt på en gru, så han hadde problemer med denne smerten. Igjen. Opp smert nå, kan være kilder i bil. Ja, der kom han. 2-1 til Sainer. Disrespect! Han gjorde det mot meg, ja. Ok. Game 4 nå. Skal se hvor de går denne gangen.
Ok, er det character switch? Hvorfor kan dere komme inn mot den her? Nei, jo. Hæ? Ja. Jo. Jeg bytter til Peach. Ja, det er sant. Så det er nok samme som en alien, men jeg får til Peach. Styggeste Peach-skinne er da. Peach Dracula. Det er helt objektivt. Du brekker Peach. Det er subjektivt på alle måter. Men du brekker som er Peach main i Melee. Hva synes du denne matchen? Den er grei på Peach. Den er grei på Peach? Det er lett for Falcon og Combo og sånt. Det er floaty så lett for min. Ja, men hun har en ganske grei edge for den. Du, får du Falcon offstage så er det bare to cancel back i hverandre der. Eller dare for den der. Easy game, boys. Du har en turnipen også som hjelper med stage control. Ja, turnipen. Er det bare bombs i din? Jeg vet hvor det er, sånn. Jeg vet hvor det er. Jeg vet hvor det er. Jeg vet at jeg gjør det. Du må spørre meg om hvor det er. Det er ikke jevnt så langt. Oi! Der fikk han vant seg i byen. Ikke ofte man ser den brukt. Nesten gikk jeg følge på en toad. Gåter. Det er på ledge. Toad er en liten snittanger, så det er sol på beach, liksom. Det er efter. Jeg håper det er jakka, liksom, han er ute. Ok, jeg tror jeg er fra Peach. Thanks! Første stokken går til Cyanax. Ikke det med kommentarer. Oh, down smash. Det er så cats around it. Help til sant hvis du... Sjuk har litt problemer med å finne sånne stokken til Cyanax her. Det er Greenland også, det er... Men det er vel lenge. Ok, en er nødt til. Og det er, som sagt, enkel ledge guard for Peach. Ok, dash attack. Jo, tegner jeg på smashen litt feil. Spacer jeg på den smashen litt feil. Jo, dash attack. Hvor mange var dette? Tre på rad. Bommet på alle. Ok, up here. Dette her er... Nå må ikke syk fly for grådighet enn gjennom kulene. Ja, men nå må ikke du få passiv her da. Hvis han bare beholder state control og bare fortsetter å slå Cyanox av, er det det beste. I stedet for å risikere å plutselig miste en strøk på relativt lavt og sånt. Prøver seg på en spike igjen. Han har ikke det. Der kom den etter. Hvis du stakker inn for syk nå, hvis han ikke kan vinne dette gamet, så tar han ut av turneringen. Helt ut, du motsetter den til riske. Down throw. Han må gå etter boosten. Ja, speech hadde grøvlet der, så det er en gratis gameplay. Litt mange dash attacks fra Cyanox. Okay, nice. Siden vi er Dreamland, så lever den fortsatt. Lever evig Peach på Dreamland. Det er snitt lenge sånn når vi prøver. Jeg synes også du har en opptilt bane fra Smash 4. Det var meg jo en Smash 4 spiller. Ja, da var det over. Så det er en til Cyanox.